Det eksempelet om vogntog og ventetid og antall vogntog foran i kø. X bar er dette, enkelt å regne ut. Y bar er dette, enkelt å regne ut. Variansen til observasjoner, enkelt å regne ut, det er dette. Og kovariansen, altså samvariasjon mellom X og Y, enkelt å regne ut, og gitt ved dette. Da sier den setninga, læresetninga, som står i formelsamlinga, at alfa og beta hat var gitt ved SXY delt på SX i andre. Det blir jo fryktelig enkelt dette her, for nå blir det SXY 90,8 delt på variansen, som er 94,6. Setter vi inn det og bruker kalkulator, så får vi 0,96. Alfa hat, det var ifølge regresjonssetninga y bar minus beta hat gange x bar er lik 0,96. Ser dere hvorfor vi regner ut beta hat først? Hvorfor regner vi ut beta hat først? Fordi vi må sette den inn der, vi trenger den der. Derfor tar vi betaen først. Y bar, det er lik 9,4 minus betaen som vi nå trenger, 0,96. Og det skal ganges med x bar, og x bar er 9,2. Og dette er kalkisarbeid om du vil, og blir 0,57. Dette er minstre kvadraters regresjonslinje for den tabellen som vi var oppgitt i oppgaven. Det betyr at om vi nå plotter dette her med regresjonslinja, så ser det noe sånt ut. Så denne linja her Hva slags feil har jeg gjort på tavla? Ja. Pluss, ja. Tror du gjorde det med vilje, eller gjorde du ikke med vilje? Hva som gjør at dere så at det må være pluss her, da? For det er A pluss B, ja. Og vi ser at den går oppover, så det må være positiv stigningstall. For dette er jo stigningstallet. Og den her går jo oppover, ikke sant? Så der var jo noe feil i jord. Så det var bra dere følger med. Så hvis vi plotter den linjen der, så får vi denne. Og så har jeg et lite spørsmål til dere. Her nede er det veldig vanskelig å se hva som foregår. Det er så klumpete og mye rart her. Men jeg likevel spør spørsmålet. Den røde linja. Hvor på y-aksen vil den røde linja skjære grafen? For hvilken verdi av y skjærer de hverandre her nede? 0,57, ja. Hvordan vet du at det skjer y-aksen akkurat der? Ja. Sett x lik 0, ja. Nemlig, hvis vi setter x'en lik 0,
Da er vi her. Og hvis vi ser x lik 0 her, så står jeg bare med 0,57. Så den her skjer på 0,57. Og det er ikke så enkelt å se på grafen, men vi ser det utifra ligningen. Så nå har jeg lyst til å spørre et spørsmål som ikke står i kompendiet der på side 293, men hvis dere har litt plass der, og det tror dere har, så kan vi svare på følgende. Hvis det er 30 stykker som står foran i kø, så predikerer linja at da er det ca. 30 timer du må vente. Men den sier ingenting om, la oss si 50, litt hypotetisk da, men likevel, la oss si at det er 50 trailere foran i kø. Det er veldig mange da. Da har vi ikke observasjoner som sier noe om det. Men kanskje vi kan estimere det basert på denne linja. Så skriv følgende her nede, hvis dere får plass nede på side 293, for jeg tror dere får plass til det. Hvis det er 50 vogntog i kø, da har vi ingen observasjon av vi på 50 vogntog. Vi hadde maks 30, eller hva det var? 28. Hvordan skal vi finne ut det hvis vi er interessert i å finne ut hvor lang tid tar det, estimert, hvis det er 50 vogntog foran i kø? Hvordan finner vi det ut? Ja, hvis x er lik 50, ja. Hva blir y'en da? Tilsvarende y hatt, som er estimert, eller en prediksjon. Vi prøver å forutse hvor lenge vi må vente. Er lik 0,57, og nå har vi lov å gå rett på tall. Når vi skal finne et numerisk svar, og vi skal bruke den der, har vi lov å gå rett på tall, for dette her er en sånn tall-ligning. Og her må dere hjelpe med, for det at det her står ikke i kompendiet, og jeg har ikke regnet det ut. Eller er det noen som kan ta frem en kalkis? Hva betyr dette her på godt norsk? Jeg vil faktisk skrive litt sånn, litt bedre faktisk. Y hatt av 50. For det her er jo en ligning som er en funksjon av x. Så y hatt av 50, hva betyr det på godt norsk dette her? Ventetid. Ventetid, ja, men jeg vil ha sagt som en hel setning da. Ventetid er på en måte bare ett ord, og det er hovedstikkordet, det har du helt rett i. Det har jeg vel sagt, ja. Men jeg vil bruke også det hatten der. Og hatten der står for estimat, og da vil jeg sagt at den estimerte så jeg vil ha sagt at den hatten der, den leser vi som estimat eller prediksjon, og y'en har noe med ventetid å gjøre. Den estimerte ventetiden, eller det vi predikerer, gitt at det er 50 trailere foran i kø, er 48 timer.
Vi har ingen observasjoner på 50 trailere. Vi har bare på 30 trailere maks. Men dette her en måte å forutsi, predikere, estimere hvor mange 50 trailere vil ta i ventetid. Jo, det knappe 2 døgn. Så det her en regresjonslinje kan brukes til, blant annet, hva det den forutsier, hva det den sier oss. Så dette her en prediksjonslinje som sier noe om ting vi faktisk ikke har observasjoner på, men likevel kan si noe om, basert på det vi, de observasjonene vi faktisk har opp til 30 i dette tilfellet. Så vi skjønner jo tegningen her, at den her går opp sånn, og da kan vi bare lese av figuren, eller regne ut grafen, at hvis vi har 40 og 50, så er det cirka her, så er vi cirka her oppe et sted, og da kommer vi vel cirka hit, som 48. En feil kompendie. Det kan hende hvor han da. Ligning 29B. Ja, det skal det være. Jeg har gjort det rett på tavla da. Ja, det har jeg gjort heldigvis. Men er svaret rett da? Det er det, ja. Ok, bra. Jeg fikk dere med dere det. Hvis dere går på ligningen her, 11-29 bjørnar, så er svaret 0,57 riktig, men her skal være 9,4. Hvis dere skriver det, så skal jeg ta og skrive på med en gang. 9,4. Takk skal du ha. Og der skal det være 9,2. Der ser du, ja. Det skal være 94,6 der. Han må ha en oppstramming, han karen der, tror jeg. Litt trekk i lønn. 94,6. Her nå, og da, men 0,6 er riktig, ikke det? Ja, jeg tror det er riktig. For jeg satt inn en sånn dataprogram jeg har, skjønner, og da satt jeg inn ofte rett der, men så skriver jeg feil i kompendiet. Det er det som skjer behind the scenes, som vi sier. Og jeg har dessverre ikke greid å slutte å jobbe om natta, så jeg sånn halvtrøtt. Greit. Da går vi på side 294. Forklaringsstyrke og SST. Forklaringsstyrke og SST. Og dette er et eksempel da, som er veldig nært opp til eksempelet i øving 7, den siste øvingen, som vi skal regne på de to neste timene. Så dere kan gjerne se litt på det eksempelet der, som vi nå nettopp har gått gjennom, for det er ganske analogt til det eksempelet som er i kompendiet, nei, i øving 7, oppgave 6. Nå kan dere slå opp på side 294, og mens dere slår opp på side 294, så skal jeg slå opp på en annen side. Husker dere når vi regnet ut kovariansen til disse trailerene her, så gjorde vi det i kapittel 1. Så regnet vi ut kovariansen, og så fikk vi 90,8. Og da spurte jeg spørsmålet, hva er 90,8? Er det et stort tall eller et lite tall? Hva var problemet med empirisk kovarians, slik vi diskuterte i kapittel 1? Nå har jeg begynt på repetisjon. Hva er det som er utfordringen eller problemet til kovariansen når det gjelder tallet? For er 90,8, er det et stort tall eller er det et lite tall? Eller vet vi det ikke? Vi vet ikke, nei. Vi vet ikke om 90,8 er et stort eller lite tall sammenlignet med hva. Det var problemet. Derfor så introduserte vi en storebror, eller en lillebror, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, en ny variabel,
som ikke var SXY, men derimot RXY, ja. Og det vi definerte der i kapittel 1 var RXY, og den ser sånn ut. Og hvorfor definerte vi den da? Den har begrenset verdi, ja. Den kan være mellom 0 og 1, sier du, og det er nesten rett, men ikke helt. Minus 1 og 1, ja. Men den har i hvert fall en begrenset verdi. Den kan ikke være hva som helst. Den kan ikke være 90,8, sånn som SXY kan være. Så det vi sammenlignet med her var SX delt på SY. Og det som var fordelen med den her, det at denne den var normalisert, som vi sier. Det betyr at den har en begrenset verdiområde mellom minus 1 og 1. Og hvis den var veldig, hvis den var akkurat minus 1, så var det sterk negativ korrelasjon. Hvis den var pluss 1, så var det sterk positiv korrelasjon. Og det var en lineær sammenheng mellom x og y. Og hvis den var 0, så var den 0 da. Og så hadde vi disse figurerne her. Hva er RXY på denne figuren her? 0. Hva er RXY et mål på? Et mål på linjær sammenheng, ja, helt riktig. Linjær sammenheng mellom x og y. Det er riktig. Og er det noe linjær sammenheng her da? Nei, det er ikke noe, og derfor er den lik 0. Men det, derfor så kan dere, hvis dere vil, så kan dere slå opp da på side 49, hvis dere vil, på del 1, men ikke sikkert dere har med dere den. Men det vi ikke gjør, man kunne ha gjort, er å skrive linjær her oppe for linjær sammenheng. Og det er bare for å understreke at denne her er bare et mål på slik som er definert. Så det er en mål på i hvor stor grad ligger de her på en rett linje. Og hvis de faktisk gjør det, ligger eksakt på en rett linje, så er denne RXY lik 1 akkurat. Hvis de ligger eksakt, i hvert fall veldig nære da, på en negativ linje, så er den minus 1 i hvert fall veldig nære, eller 90% nære en negativ linje. Vi kunne ha definert oss noe som vi kaller RXY kvadratisk. Og det kunne ha vært en funksjon som har enten en sad face eller en smiley face. Og hvis vi tar her da, RXY kvadratisk, hva ville dere sagt at den var her? Sånn noenlunde. RXY kvadratisk. Vil den være 0? Minus 1, ja. Kanskje ja, i hvert fall ikke så langt unna minus 1. Men den har ikke vi definert, og det skal ikke bry oss noe om. Men det som er hovedpoenget mitt, er da at den RXY-en vi ser på i vårt kurs, det er bare den linjære. Men siden vi bare har en RXY å se på, så dropper vi den linn-notasjonen der, men vi kunne ha gjort det. For å understreke det faktum at dette er faktisk et mål på en linjær sammenheng. Så det var problemet med kovariansen SXY, det at vi må sammenligne med noe som er fornuftig, hvis vi skal få noe fornuftig ut av det. Og det er nøyaktig samme problematikken vi har her, nemlig å si det at i hvor stor grad er regresjonslinjen vår god eller dårlig? Altså, vi kan si det sånn at vår at vi er interessert i å finne ut et mål på om regresjonslinjen vår er god eller dårlig, og vi vil ha da et mål som ligger mellom 0 og 1.
Der, hvis det null, så det ingen sammenheng overhodet. Og hvis det en, så det veldig god sammenheng, og da ligger alle på en linje. Og derfor så må vi definere oss nye størrelser som et mål på nettopp det, i hvor stor grad vi på rett linje, eller vi langt unna i rett linje. Så hvis vi tar et eksempel her. Hvis vi skal finne en regresjonslinje for disse to her, hvilken av dem tror dere forklare? Altså gitt at vi har en, hvis vi tar og estimerer disse observasjonene med rett linje, og så estimerer vi disse observasjonene med rett linje, for en gitt x, og vi er interessert i å forklare en gitt x, og da predikere y-en. Altså hvis det 50 trailere, hvor lenge ventetid må vi ha? Hvor stor grad, hvilken av disse to grafene tror du har størst forklaringsstyrke, som forklarer virkeligheten nærmest på en best måte? Tror du at denne har best forklaringsstyrke, eller denne har best forklaringsstyrke? Den nederste, det tror jeg også. At vi må ha en størrelse som sier noe om i hvilken grad dette her, den regresjonslinja, en god prediksjon for en gitt x, når vi ønsker å predikere y-en. I hvilken grad vil da regresjonslinja basert på observasjonene være en god prediksjon? Og for å svare på det spørsmålet, så er vi nødt til å introdusere ikke noe som heter rxy, men det her heter da r i andre, kaller vi den. Og her er r i andre som er lik liten, altså tilnærmet lik null om du vil, og her er lik stor, og det vil jeg si tilnærmet lik 1, for du ser at det ligger nesten på en rett linje. Dette er det jeg kaller sum square total. Og dette står for sum square error. Er det noen som husker hva som skulle stå der nå? I sum square error-formelen? Er det noen som husker det i hodet? Y-hat, ja. Estimatisk er inn dit. Men hva er det som står her da? Y-bar, ja. Snittet.
La oss se på disse to her og sammenligne dem grafisk. La oss starte med den her som vi kjenner til fra før. Det her er forskjellen mellom den faktiske observasjonen og estimatet. Og estimatet er jo regresjonslinja, den rette linja. Så det her er y-hat estimat som ligger på linja. Det her er jo regresjonslinja. Reglinje er den her. Så forskjellen mellom det og det opp til den faktiske verdien, og la oss si at den faktiske verdien ligger her nå, litt stykke unna estimatet. Så er denne avstanden der, altså denne, det er det som inngår her. Så denne formelen her, dere kan gjerne skrive den formelen om dere vil, inn her. Så denne avstanden her er altså avstanden mellom regresjonslinja, som er her, minus den faktiske observasjonen. Og den faktiske observasjonen er den røde prikken der. Så dette gapet der, det er det gapet der oppe. Og vi ser her, legg merke til en ting. Den her, den varierer hele tiden. Her er en i-indeks, og den varierer hele tiden. Så her for hver av disse her nå, så får vi en ny verdi her. Man har denne, en indeks i. Nei. Så denne er konstant, for eksempel, hva var y-hatten vår i det forrige eksempelet? 9,4. Det var y-hatten vår som var ventetid, var det ikke det? 9,4. Så her er y-hatten vår, og den som står der, er konstant hele tiden. Mens denne her, regresjonslinjen, den varierer jo hele tiden. Avhengig av hvilken observasjon vi ser på. Varierer hele tiden. Slik at de er analog, og disse to størrelsene her, men vi ser at de er forskjellige. De er ganske like, men ikke helt. Dette er forklaringsstyrken, eller forklaringskraften, og som er et mål på styrken i hvilken grad samvariasjonen er mellom hatt og uten hatt. Med andre ord, et grad på i hvor stor grad prediksjonen
og de faktiske observasjonene stemmer. R i andre er et mål på styrken eller samvariasjon i hvilken grad estimatet og observasjonene stemmer overens. Hvis estimatet og observasjonene stemmer veldig godt overens, så er R i andre veldig stor, nær 1. Hvis det er liten sammenheng eller liten samsvar mellom estimat og observasjoner, så er R i andre veldig liten, altså typisk 0. Så det er helt det samme analoge situasjonen som kapittel 1, som vi kjenner til godt fra før, så er det her den tilsvarende størrelsen som er et mål på i hvilken grad estimat og observasjoner samsvarer. Nå prøvde jeg på en ting jeg dessverre ikke greide da. Det var å ha det her oppe, hvis du går på side 297 i kompendiet. Så hvis du alle slår opp på side 297 i kompendiet, så prøvde jeg å ha opp det der, samtidig som vi hadde, jo, kanskje så greier det likevel. Samtidig som vi har oppe det her, skal vi se om vi kanskje greier det. Der. Kanskje vi skal få det til. Vi prøver. Sånn. Det blir så smått, vet du, at dere ser det sikkert ikke. Nei, det er ikke sikkert dere ser dette, men vi prøver. Det som står her, på en side her, det er R i andre. Og R i andre, det er enhetsuavhengig. Det betyr at uansett hvilke enheter det er her, om det har kroner, eller om det er ventetid, og så timer og minutt, så blir det her enhetsuavhengig. Det betyr at hvis det er kroner her, så er det kroner der. Og så hvis det er nok der, så er det også nok under, og da blir det enhetsuavhengig. Og grunnen til at vi ser det er at her er det en ener, og det er bare tall, og det har ingen enhet. Og siden dette er en enhet, og ikke har enhet, så kan heller ikke dette ha det. Så vi ser det fordi at eneren der står alene, så da må, når vi legger sammen ting, eller trekker fra ting, så må enheten av denne, må være enheten av denne. Og derfor så kan vi bare si at fordi at den eneren står der for seg selv, og vi bare trekker fra noe, eller legger til noe, da må det vi legger til ha samme enhet, altså enhetsuavhengig, sier denne. Og hvis vi sammenligner fra kapittel 1, så så vi at RXY var også enhetsuavhengig, og det er samme som R i andre. Helt likt, helt analogt. Neste. R i andre er lik pluss 1, en sterk positiv korrelasjon, og da ligger de akkurat på linje, når den er like 1. Og når R i andre er like 1, da ser vi her at da ligger de akkurat på hverandre. Så de to første punktene er en pottelik. Men det er en liten forskjell, og skal vi ta en ting til. R i andre er like 0, da er det ingen sammenheng mellom X og Y, og det er samme her, ingen korrelasjon og ukorrelert, og det samme her er jo, da ligger de ikke på linje. Men da spør jeg spørsmålet, hva er forskjellen da? Hva er den eneste forskjellen
mellom kapittel 1 og kapittel 7 når det gjelder RXY og R i andre? Hva er den eneste forskjellen? Det er en bra, en av to observasjoner. Det er veldig bra, og jeg skal si det en gang til. At denne er normalisert og ligger mellom den ligger mellom 0 og 1. Og grunnen til det, det er derfor vi kaller den i andre. For det er at en i andre størrelse kan aldri være negativ. Så derfor så kaller vi den i andre. Er ikke det en god huskeregel? Siden det er i andre, så kan ikke den her være negativ. Slik at SS1 er alltid mindre enn SS-totalen. Den totale erroren er større. Så vi får alltid noe som er her mellom 0 og 1. Den her, RXY, den var mellom minus 1, RXY og pluss 1. Så det er den eneste forskjellen. Eller en ting til da. Hva er det her et mål på? Og hva er det her et mål på? For det er to forskjellige sammenhenger. Er det noen som kan forklare det til meg? La oss starte med det her. Dette var et mål på samvariasjon mellom X og Y. Det stemmer. Ja, er ikke det her det samme da? Det her er i hvilken grad estimatet, prediksjon eller estimatet, er i samsvar med observasjonene. Så det her er bare et mål på i hvilken grad estimatet stemmer med faktiske observasjoner. Det her er et estimat mellom x-en og y-en. Så det er x-en og y-en her som måles samvariasjon mellom disse to. Og vi ser her, det er ikke noe sånn x-y-indeks her. Så det her er ikke x-en og y-en som måles. Det vi kunne ha gjort, men som ikke har blitt gjort da, det er også at est-obs her nå. Det er ikke noe vanlig notasjon da, men vi kunne ha satt est-obs der. For det er dem som måles. På samme måte som at xy måles her, i hvor stor grad de hører sammen, samme variasjon. Så det er estimat og observasjoner som vi måler her. Est-obs. Men vi bruker ikke det som notasjon, altså, for det blir så mye å skrive est-obs her hele tiden. Men vi kan ha det som en huskeregel i hvert fall. At det vi kunne ha skrevet her er est-obs, for her skriver vi nå xy. Ja, men da kunne vi jo skrive est-obs her. Men det gjøres altså ikke. Men det er bare som en huskeregel. Han spør da det at det er i andre som prosent. Det er faktisk, jeg har ikke sett at noen har gjort det på prosentvis måte, men det kan kanskje gjøres. Jeg er faktisk litt usikker. Jeg skal prøve å finne ut det neste time. Men det her er bare et mål på i hvor stor grad vi er nære 1 eller ikke, eller i hvor stor grad vi er nære 0 eller ikke. Men du kan konvertere det enkelte prosent, det har du rett i. Men det her er et mål på i hvor stor grad vi er nære eller ikke nære estimatet av observasjonene. I neste time så blir jeg her sammen med Galina og hjelper dere. Men dette er en så vanskelig øving at jeg anbefaler dere å bli der. Og en ting kan jeg fortelle dere. I fjor så var regresjon ikke pensum. Så pensum i år er litt større. Det betyr at det er ganske hot topic. Så jeg har laget faktisk to da, en liten og en litt større regresjonsoppgave i øving 7. Og ta med på ordet, jeg anbefaler dere på det sterkeste å gjøre den oppgaven. Og jeg anbefaler dere på det sterkeste å forstå det som foregår der nå, for det tror jeg kan lønne seg.
Jeg blir her i neste time og hjelper dere med øving 7.